Hver uke forteller vi historien om forfedrene til en av deltakerne. Og i kveld det Carl Arne som får sin historie fortalt. Mai 1982 kom Carl Arne til verden. Oddvar Brå hadde nettopp brukket staven. Falklandskrigen herjet mellom Storbritannia og Argentina. Og en liter norsk bensin kostet 4,50. Nær 200 år tidligere ble husmannsjenta Mari Olsdatter født i en skogsbygd på Østland. Livet hennes trer frem for oss i 1824. Året da Beethovens 9. symfoni urframføres i Wien. Året da arbeidet med slottet starter i Kristiania. Året da ugifte, 32 år gamle Mari Olsdatter oppdager at hun gravid. Antagelig gjør Mari tjeneste på en gård når svangerskapet går opp for henne. Framtida har hun liten grunn til å se lyst på. Barn født utenfor ekteskap var ensbetydende med skam, og betød gjerne enveisbillett til fattigregisteret. Mange kvinner kamuflerte graviditeten og fødte i skjul. Noen så ingen annen utvei enn å ta liv av den nyfødte. Mari Olsdatter bestemmer seg for at hun skal klare dette. På høsten gir hun liv til lille Hans. Dåpsattesten beskriver gutten med ett nådeløst ord. Uekte. Hvordan ble hverdagen for Mari med en lausunge? Hvordan greier hun å trosse skammen og folkesnakket, og samtidig skaffe nok mat på bordet? Kildene gir ikke svar på det. Det vi får vite at en dag snur livet. Ole Hansen dukker opp på plassen der Mari bor med sønnen. Han 15 år yngre, men voksen nok til å ta på seg ansvar for et uekte barn. Det blir bryllup, de blir familie. De flytter til egen husmannsplass, tre nye barn kommer, og Ole tar jobb på sagbruket ved elva som går gjennom skogsbygda. Men en arbeidsulykke på sagbruket gjør Mari til enke noen år senere. Sine 20 siste år lever Mari hos datter og svigersønn. På dødsattesten fra 1871 står det ved siden av navnet hennes Fattiglem. Men lausungen Hans gikk det bra med. Han fikk stor familie, egen husmannsplass, og han drev en mølle. Oline i neste generasjon gifter seg med Peter, anleggsarbeider. Han med og bygger Østfoldbanen. Ludvig, han velger en annen retning og blir skomaker. Han gifter seg med Jenny fra Våler i Østfold og får Erling. Erling blir morfar til Carl Arne. En av mange slekter som har vært med på å gjøre Carl Arne til Carl Arne. Mye på grunn av en ugift kvinne som for nesten 200 år siden valgte å trosse samfunnsmoralen og sørge for framtida til barnet sitt. Fordi det var like ekte som alle andre.